Tidligere så var dette en veldig manuell prosess, det vil si at vi hentet inn forskjellige data, brukte masse forskjellige applikasjoner for å bearbeide disse dataene, og lagret da data igjen I de forskjellige applikasjonene. Dette var ganske tungvint og veldig manuelt arbeide, og tok mye tid. Med denne visualiseringsbiten så vi etter hvert at programmet også kunne brukes til å håndtere data på en mye mer effektiv måte enn det vi tidligere hadde greid. Programmet lagrer da data oppe I skyen og kan da tilgjengeliggjøre den for andre applikasjoner. Og så kan vi også knytte da disse programmene opp mot dataene. Så hvis jeg ønsker å for eksempel beregne en brønnbane, så kan jeg gjøre det med et program som knyttet opp mot FieldApp. Og så kan jeg da oppdatere FieldApp sine data med dette brønnbehandlingsprogrammet. Så sammen med FutureOn og etter hvert andre operatører så har vi utviklet en arbeidsmetodikk og et verktøy som står for et paradigmeskifte I forhold til hvordan vi jobber med tidligfaseprosjekter. Dette går veldig, veldig mye fortere og veldig mye mer effektivt og gjør at vi får mye høyere kvalitet på arbeidet.